Hei. Mine fremste lesehelter, det norske bibliotekarer. Jeg har kalt det bibliotekarer for den viskende samfunnsskaperen. De visker ikke så mye nå lenger, heldigvis. Og to som aldri gjorde det, var de legendariske biblioteksjefene i Odda, der jeg vokste opp. Dodde Roen og Margarete Langfelt. De åpna så mange dører for meg og andre lesende mennesker i Hardanger og Odda. Flere av de er blitt forfattere i dag, og vi leser de hele tiden. Og jeg husker også at de to sneik meg opp baktrappa til voksenavdelingen når jeg hadde lest mer eller mindre alle bøkene på barneavdelingen. Så på vegne av alle norske bibliotekarer, mine lesehelter, er Dodei Roen og Margrethe Langfelt. Takk.